Denne uken så har vi litt verset. Ja, nei, jeg tror, nå er jeg lei av kjeften din, Jonas. Det kom ut fra det blå, eller? Ja, det er litt mye greier som skjer i ansiktet her, som jeg ikke klarer å støtte. Tredagers? Rolig? Ja, nei, uansett, det som har skjedd denne uken her, det har vært masse gøy, skal jeg si det. Vi har møtt kanskje årets mest profilerte Paradise-par, jeg vet ikke hva vi skal kalle det. Nei, du vet jo best selv, du. Jeg vet best selv. Og nytt influencer-program er i gang. Det er Melina, stakkars, har endret litt på utseendet, var ikke særlig populært. Og ikke minst så har jo en av de største happeningsene i USA skjedd. Det er masse fine flagg. Ja, nå var du god. Nå var jeg god. Kan jeg introdusere det, eller skal du gjøre det også? Jeg tror jeg gjør det. Vi bare ruller i gang. Det nyeste nå er jo at vi har blitt... hva har vi blitt? Samboere. Nå har jeg så fornøyd. Ja, hun er fornøyd, hun også. G-O-U-R. Du må få alle bokstavene. Vi er jo ikke blitt kjærester enda, da, men vi har valgt å flytte sammen. Det er skummelt, men samtidig en trygghet. Da. Å flytte sammen det var jo litt for tryggheten for begge. Og på en måte bli kjent. Så vi har ikke satt noe forholdsstatus på det enda. Men vi blir kjent, og så får vi se hva som skjer. Denne uken er det en deltaker som har vært veldig lite å se på skjermen på Paradise Hotel, nemlig min navnesøster Kine. Stemmer det. Årsaken til det ser du her. Jeg skal legge meg nå. Hæ? Jeg skal ta en varm dusj først, for jeg er sånn. Da ligger jeg i senga sammenkrøpet, for jeg har så jævlig vondt i magen. Og det er sikkert tredje til fjerde dagen jeg er halvveis usosial. I dag er det mandag, ny uke på Paradise, og jeg får ikke være med på innsjekk i dag, dessverre. Fordi jeg har litt mageproblemer, så nå er jeg på vei til en klinikk. Vi har jo reist en time nå for å komme til en annen by, fordi vi måtte ta noen andre prøver. Nå har jeg gjort det. Så får vi svar om hva som feiler magen min. Dette startet i farmen uken, og ble bare mye, mye verre denne uken her. Så til slutt så ender det jo med at jeg ikke klarer å møte opp på innsjekken til all dele, noe som er veldig frustrerende, fordi jeg må rett og slett til legen. Der får jeg vite at jeg har en parasitt i magen, noe jeg ikke har. Så kuren jeg får, den gjør jo bare magen min dobbelt så verre enn det den er. Senere uken så er jeg borte et helt døgn fra de andre deltakerne, noe som tærer på psyken min ekstremt mye. Du overtenker hele tiden, og jeg har ikke fått vite noen ting. Men det som var veldig frustrerende da, var at jeg hadde jo ikke fått snakket et ord med Adele. Denne uken her så fikk jeg heller ikke lov til å drikke noe alkohol i det hele tatt. Jeg fikk ikke lov til å bade. Jeg måtte bare holde meg i ro. Pluss at jeg gikk på veldig sterke smertestillende, så jeg ble veldig utslitt da. Det viste seg at jeg hadde et stort magesår, så jeg håper jo selvfølgelig at neste uke bringer hell. Fordi denne uka her blir det drama. Fordi lunta mi er så kort. Erlend Elias skal gi ut bok. Ja, definitivt en interessant karakter som garantert har mange gode historier å by på. Jeg vil tro det, jeg vil tro det. Vi fikk være med da han så boka si for første gang. Og det ble et noe mer emosjonelt møte enn man skulle tro på forhånd. Ja, men nærmere, helt sjukt. Er du redd for hva du har utsevert? Ja, jeg vet ikke hva jeg snakker. Nei. Hei, jeg skulle møte han Jan. Jeg har ikke sett boka før. Er det med Elias her? Skal vi ha igjen? Tusen takk. Ser du? Det er en god bit. Herregud. Så sjukt. Du, denne hytten er dritt kul. Se på det her, liksom. Kanskje, Erik, du skal være den første som får en signert utgave? Ok. Ja? Takk for at du er min bror, beste venn og den beste samarbeidspartneren man kan få. Hadde ikke du blitt født 18.1996, da livet mitt var på det mørkeste, så hadde ikke jeg stått her i dag. Det er faktisk sant. Tusen takk. Hadde ikke du kommet, så hadde ikke jeg stått her i dag. Jeg kan ikke gråte på det, verden. Åh, det ble litt som jeg må fortelle, tror jeg. Boka er jo dedikert til han pappa, så skulle jeg jo... Veldig gjerne ønsker at han pappa var her. Sånn var jeg eller mamma. Da får du ta og lese den. Gratulerer. Takk. Jeg fikk sånn ordentlig klump i halsen da jeg så siste episode av Kristin og Dennis. Fordi der blir vi vitne til en Kristin som er ordentlig preget. Dette er sterk også. I hvert fall en ting jeg vet at jeg har gjort
riktig, 100% riktig så langt, det er jo å inkludere Dennis og gi han den tilliten. For jeg har jo alltid vært en sånn sinnssyk kontrollfrik på alt. Herregud, så irriterende jeg har vært. Jeg vet jo at jeg har et kjempeproblem akkurat her. Men er det en ting jeg ikke er kontrollfrik på nå, så er det akkurat dette. Og det er så utrolig deilig. Jeg tror det er deilig for Dennis også å vite det, at vet du hva? Det er ikke noe neg. Det er ikke en jævla bergenser som neger på meg. Og kommer bort og hører, å herregud, ligger han bra mode? Burde han byttet bleier? Altså, jeg vet at Dennis fikser dette, og det gjør han. Og han er så sinnssykt flink i rollen som far. Han imponerer meg. Nå er jeg så heldig som har han. At jeg kanskje, selv om jeg føler meg kanskje litt mislykket da, så vet jeg at folk ikke mangler noen ting fordi at han har en far som er så til stede. Og det føles veldig bra. Melina Johnsen er en av influenserne som er med i Influenserne. Ja, ny serie på Dplay, og allerede i første uke så blir det emosjonelt for den, skal vi kalle den eksentriske da, den eksentriske massejenta. De var jo med å ta ut av leppene mine, det var jo gøy, jeg begynte å gråte, jeg bare, åh, jeg vil hjem til mamma. Den leppa der må vi fikse. Du vil bli så mye bedre. Nei. Jeg hater å fylle lepper. Vi skal ikke fylle nå skal vi bare fjerne det. Jeg gråter. Jeg var så sykt uheldig, og så beit meg så sykt hardt i leppa når jeg var skikkelig full. Så leppa mi kapsla seg. Trenden har endret seg litt. Det var? Ja. Så nå vil jeg gå tilbake mer naturlig, mindre lepper. Men jeg har ikke lyst til å sprøyte meg inn for å bli en annen person enn det jeg ikke er, for jeg er jo ikke det. Å, fy faen, nå får jeg... Du er innmari tøff, da. Nina, jeg tør ikke. Ok, jeg må. Klar? Nå kommer et stikk. Pust. Det er det som svir. Det brenner, ikke sant? Sånn. Kjempebra. Pust. Stakar. Gråter. Ja. Du er dødsflink, da. Oh my god, det var vondt, altså. Det gjorde så vondt. Oh my god. Jeg sier til yngre jenter, aldri fyll leppene deres. Aldri, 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 aldri. Hva fikk deg til å ville ønske å ta ut av leppene nå? Jeg hadde jo et hakk her i leppa. Mye finere nå. Ikke ta, tenk godt over det. Ikke gå på samme smell som meg. Årets Met-gala går av stabelen i New York i natt norsk tid. Selv om galaen har som formål å samle inn penger til The Metropolitan Museum of Art, er det noe helt annet det hvert år knyttes stor spenning rundt, nemlig antrekkene til kjendisene. Og kjendisene har pleid å levere år etter år. Mye hud er å se på den røde løperen, og trendsetteren for dette var Cher tilbake i 1974. Hun ble den første som tok på seg den såkalte nakenkjolen. Og i 2015 var det tydelig at Kim Kardashian hadde latt seg inspirere nettopp av denne kjolen. Og siden har kjendisene fulgt etter. Madonna med stumpen bar i 2016, og i 2015 overlot Beyoncé lite til fantasien. Designeren Marc Jacobs viste at nakenkjole ikke bare gjelder for kvinner. Og er ikke kjendisene nakne, har de andre måter å sjokkere på. Gjerne i form av store, overdådige kreasjoner. Fjorårets Met skapte også overskrifter med en gravid Cardi B i spissen. Gallaen har ulike temaer for hvert år, noe som gjenspeiler seg i antrekkene. Rihanna er også kjent for å gå all in under Met-gallaen, her fra 2017 og 2018. Og med denne kjolen fra 2015 fikk Rihanna internettet til å koke over av memes. Folk mente nemlig at kjolen så ut som både en pizza og en stor omelett. Hun er dog ikke den eneste som har fått så øra flagrer fra internett. Med denne kjolen fra 2013 mente folk at Kim Kardashian lignet mye på en sofa. Vi gleder oss uansett til å se hva kjendisene har snekret sammen av outfits under årets Met-gala. Hvis vi skal oppsummere kort, så var det nok Lady Gaga av gammelt godt merke som vant den røde løperen. Hun entret løperen i noe alldeles ellevilt, overdådig, knallserissrosa. Og så hadde hun en slags sånn striptease nedover den røde løperen. Endte i en slags Marilyn Monroe-aktig, før hun da til slutt sto i svart undertøy med vanvittig platåheler. Det var jo ikke alle som traff
treffe 100%. Og en av de som skuffet meg veldig var Twilight-skuespiller Kristen Stewart, som jo er veldig kul. Hun så liksom ut som hun skulle på bingo eller et eller annet. Utrolig kjedelig, men liksom bare, ja, godt for buks og topp, da. Da ble jeg kjempeskuffet. Da er det jo mye morsommere med de som drar den helt ut. Sånn Katy Perry kom da i en kjole som egentlig bare er en lysekrone. Hun kan jo åpenbart ikke sitte, for du får ikke satt deg med en lysekrone rundt livet. Jeg synes også at det var morsomt med den veldig sånn kroppsnære, rare drakta til Gigi Hadid. Hun ser nesten ut som en blanding av Elton John og noen fra Star Trek. Ja, det er ikke så ofte jeg trekker frem Kylie i hvert fall, men akkurat i går så synes jeg da de yngste søstrene i Kardashian-Jenner-klanen var veldig kule i det oransje og lilla. De så litt ut som noen utrolig glamorøse sirkusartister fra 20-30-tallet. Kim derimot, hun synes jeg nå må oppdatere garderoben sin, for hun har en look, ja det har hun, og det er kroppsnært og gjerne litt sånn vett look også, men i går var det litt sånn gjesp for meg. Dette har vi sett 1000 ganger i ulike varianter. Nå kan hun godt finne på en annen. Hvis man noen gang skal komme med huden under armen, så er det på den røde løpet på Met Gala. Jeg vet ikke egentlig hva han vil kommunisere. Det synes jeg er greit, ja. Og årets Met Gala er jo solklart terningkast 6, for det er sånn kostymemessig, så er det en av de mest elleville og morsomme på mange, mange år. Det var det vi hadde for denne uka. Det er deilig å prate litt igjen, ass. Ja, men det er greit å få hjertet deg litt ned, Jonas. Ja, jeg synes det er fint, det. Vi trengte kanskje en pausen her litt. Jeg tror du trengte det. Du ga meg en ordentlig sånn knockdown i den pausen her. Vissa ansiktshåret ditt litt, og det er fint, det. Ja, deilig, vet du. Vi skal uansett på gulleruten nå. Vi stikker på fly nå. Ja, vi lover dere å få masse snacks derfra til neste program.